Hei folkens. Velkommen til Millions Missing. Jeg heter Fredrik, og jeg skal bare spille et par låter, eller en låt for dere før vi begynner. City don't age with beauty, like bottles don't break with grace. People are busy and you can stay as you please, and the drinks here makes a season. Just don't breathe the air, like poetry carved in the ocean. The night settles off in the sky. A friendly smile just might stick for a while in this room here. And shelter could be just a tomb here. Just don't breathe the air. Breathe. Just don't breathe the air. Breathe. Just don't breathe. Just don't breathe the air. You might end up all out of luck, or die, or even die trying. But when this game is on, you make sure to run while you can. Just don't breathe the air. And the pictures and the words that you spoke here will stay in our hearts for some time. And as the sun sets on yesterday's news, your voice keeps me sticking at you. Just don't breathe the air. Breathe. Just don't breathe the air. Breathe. Just don't breathe. Just don't breathe. Just don't breathe. Just don't breathe. Takk skal du ha. Kjære alle sammen, tusen takk til Fredrik. Dere skal få høre han igjen på slutten av arrangementet. Det er utrolig kjekt å se at det er så mange som har kommet. Og jeg tror også at det er mange som kjente det godt, jeg holdt på å si, inni seg når Fredrik sang nå, og sikkert også vil kjenne på det utgjørende arrangementet. Og det er lov å kjenne på, det er lov å grine. Jeg heter Eirin Sund, og skal være konferansier på arrangementet. Til vanlig så er jeg nå sånn LO-sjef i Rogaland og har gjort mye løye i mitt liv. Men akkurat her nå så er jeg frivillig, fordi at det er en sak som opptar meg mye. Det er, enten med litt sånn like det eller ei, så er det også en sykdom som veldig ofte også rammer kvinner, mer enn menn. Og enten med like det eller ei også, så er det et faktum at veldig ofte når ting rammer kvinner, så tar det veldig lang tid før en både forsker eller gjør så mye med det. Men det er vi vant med, men vi er også vant med at vi gir ikke opp, og vi gjør noe med det. Jeg skal ikke utlevere noen, for det skal han aldri gjøre når noen ikke vil bli utlevert. Men jeg har venner som, en nær venn som har ME, og jeg har også et menneske som veldig nært meg som har ME. Og jeg ser jo noe om hva det betyr i forhold til å faktisk ikke klare, for at du er nødt til å ligge og ikke komme ut. Men jeg ser også noe hva det betyr for unge folk som har ME, som har opplevd kanskje i 5-6 år, folk som kanskje var i begynnelsen av 20 år og opplevd at det er så mye fordommer og stigma forbundet til sykdommen at de klarer ikke engang å være her i dag, for de ønsker ikke at folk skal se dem for det de har og dem de er. Og nå begynner jeg nesten å grine, så da skal jo ikke jeg gjøre det. Men greien er at det sier noe om hvor viktig det er at vi står her i dag, har dette arrangementet, gir det en stemme,
gir det synlighet og viser hva det er, og kommer med de kravene som vi har. Så skal jeg gi noen praktiske opplysninger. Det er at det blir sånn livestreamer, det heter vel til og med det på norsk. Og så er det også sånn at hvis dere tar bilder, så oppfordrer vi dere til å bruke denne her hashtag #millionmissing, så at det blir lagt inn i, ja dere skjønner det, dere som sikkert kan EDB-en og alt det der greiene på den måten dere skal, så gjør sånne ting som det. Så er det sånn da, at en antar at, for det er litt sånn, hvorfor er vi her? Jeg sa noe om det innledningsvis. Det er veldig mange som skulle ha vært her, som ikke er her. Dere vil se det på skoene som blant annet står der nede som et veldig viktig symbol. Det er noen sine sko. Det er noen som skulle hatt de på. Det er noen som har hatt de på. En antar at det er 15 til 20 000 mennesker i Norge som har ME. Det sier noe om omfanget. Jeg så for ikke lenge siden denne filmen som heter Unrest, som ligger på Netflix. De som ikke har sett den, anbefaler jeg å se den, for den er sterk. Men hun Jennifer Bria i den filmen, for det er en dokumentar, hun sier, og jeg skal si det på norsk, hun sier: sykdom skremmer meg ikke. Døden skremmer meg ikke. Det som skremmer meg, er at du kan forsvinne fordi noen forteller feil historie om deg. Det er ganske sterkt, det hun sier i den filmen. Etter 30 år med mangelfull forskning og ingen behandling for en sykdom som stjeler all livskvalitet fra de som rammes, i år etter år, så har pasienter nå begynt å mobilisere seg på tvers av landegrenser. ME Action ble dannet i USA i 2016. Organisasjonen drives av pasienter, og det jobbes globalt for å øke kunnskapen, begrave stigma, mer forskning og politiske forpliktelser. Jeg lurte på hvor brillene var, så var de oppå der, så nå ser jeg jo til og med hva jeg skal si. Million Missing, det har sitt utspring fra ME Action. Det er 3. året at det aksjoneres, og det er første gang at det er i Stavanger. Så her i Stavanger, og det som det er i dag, det er landets hovedaksjon i år. I New York, i LA, London, Paris, Sydney, Tokyo, Honolulu, Guatemala og ca. 100 byer til er også registrert for å sette søkelyset på millioner pasienter som ikke lenger kan delta på skolen, i arbeidslivet, i vennegjengen, i idrettslag og alle andre aspekt av livet. De ligger hjemme med en sykdom som hverken kan diagnostiseres eller behandles. Så vil dere se at det er, jeg vet ikke hvor plakatene er, men det er noen plakater som viser at dere kan vipse hvis dere har lyst. Dere må ikke, men hvis dere kan og har lyst. Hvor er vipseplakaten? Vipseplakaten er bak der. Så har jeg lyst nå, for det er sånn at ME, det rammer blindt, og det rammer brutalt, og det rammer alle aldersgrupper. Det rammer også enkelte familier, kanskje både mor og far, eller flere søsken. Jeg har lyst til å lese noe fra, for framfor meg så står det også noen par med sko. Vi har fått lov av foreldrene til også å vise disse støvlene som står her. Det er Jasmin, som ikke lenger er blant oss, men her står støvlene til Jasmin. En familie som er hardt rammet, er familien til Emma. I tillegg til at mor er alvorlig syk, så ble også Emma rammet av ME når hun kun var 6 år gammel. I dag er hun 10 år, og kan kun sitte oppreist og snakke i 15 minutter per dag. Før hun ble syk, var Emma glad i sang og i musikk. Hun var kjempeglad i å tegne og male. Når hun i fjor skulle forklare familien sin hvordan hun hadde det, så tegnet hun en sommerfugl lenket fast til en stein. Det var den siste gangen hun klarte å tegne en hel tegning. Og den ser dere her på siden av meg.
Emma er veldig stolt over å få lov til å bidra til Million Missing med å stille ut denne tegningen, og dermed være en stemme på vegne av alle de andre ME-syke ungene. Et annet barn som ble rammet i ung alder, det er Eline. Hun ble syk når hun var 11 år. I år fylte hun 18. Hun pleies av sine foreldre døgnet rundt. Hun mates med sonde og har ikke vært ute i frisk luft på ca. 2 år. Karin, hvis du kommer bare opp til meg, for Karin Vattu med mor til Eline. Hun fikk også ME etter kyssesyke når hun var 16 år, og er kommet helt fra Østlandet for å fortelle hvordan det er å være pårørende til en som er blant de sykeste pasientene i landet, og deres ufattelige kamp imot systemet. Vær så god, Karin. Hei, det er jeg som er Karin, og mor til en av de usynlige ME-ungdommene. Datteren min Eline fyller snart 18 og var syk siden hun var 11. Hun elsker å lære, å lese og skrive noveller. Hun har stått alene på scenen i Olavshallen med egenskrevet novelle, men det var før hun ble for syk og usynlig. Hun har ikke vært på skolen på over 4 år. Eline elsker å reise og var på språkreise både som 12- og 13-åring. Nå har hun ikke vært ute og reist siden hun hadde ambulanse til og fra sykehuset for snart 2 år siden. Det var også siste gang hun var ute av huset. Hun er samfunnsengasjert og skulle redde verden. Eline har alltid hatt et stort hjerte for de svake, men nå har hun vært usynlig i mer enn 4 år, og like lenge har hun blitt pleiet av oss foreldre. Hun synes ikke lenger på klasseoversikter og blir ikke regnet med. Det er akkurat som om hun ikke lenger finnes. Pleiebehovet har økt i takt med sykdommens utvikling. Nå er hun 100% pleiepasient. Hun er for syk til å klare å spise. Hun sondenæres, og det er i dag sonden som holder henne i live. Når belastningen har vært for stor, har hun flere ganger kastet opp sonden. Vi satt døgnvakt på rommet hennes da hun var på det dårligste. Nå ligger hun med en alarmknapp i hånda for å få tak i oss. Vi har med oss ringeenheten i det rommet vi er. Rommet hennes er helt mørkt. Hun ligger i en sykehusseng med ørepropper og ansiktsmaske. Hele døgnet. Hun er synlig kun for oss nærmeste og de få gode hjelperne vi har. I tillegg til sine få gode venninner. De som ikke har gått lei og har forsvunnet når Eline ikke selv kan ta kontakt eller klare å svare på meldinger. Elines pleiesituasjon er 24/7, og for 2 år siden uttalte en saksbehandler i forvaltningen at kommunen aldri har hatt en så syk pasient før. Likevel var tilbudet om hjelp fra i fjor sommer kun 2 timer 2 ganger i uka, til tross for at Eline da var blitt vesentlig sykere. Selv har jeg egen sykdom som jeg tar hensyn til, så mannen min har ikke fått vært på jobb 3 mil unna på snart 1 år. Han har hjemmekontor og videomøte med utlandet fra kjøkkenbordet. Han har en tålmodig arbeidsgiver, ikke alle er like heldige. Han er den eneste som kan løfte henne på toalettet, men kommunen mener at hun heller kan bruke bleie. En tur på matbutikken eller en dusj blir planlagt ut ifra at Elines behov er dekket først. Hun er aldri alene hjemme, og vi er i konstant beredskap, døgnet rundt. Etter mye krangling med kommunen fikk vi vedtak på 60 timer assistenter i uka, men 8 måneder senere har kommunen fortsatt ikke ansatt noen utover en student som kan jobbe 8 timer. Hjelpen vi får avhenger altså av en students timeplan og eksamenstid. Kommunen mener at vi som foreldre har et foreldreansvar for å hjelpe datteren vår. Selvfølgelig har vi det, men jeg undres likevel på hvor vanlig det er at andre foreldre må bre over 17-åringen sin dyne, eller at de må holde vannflaska når 17-åringen er tørst. Og hvor vanlig er det at de må snu 17-åringen sin i senga, klippe neglene eller må skifte sonde, fordi 17-åringen er for syk til å klare å spise. Vi blir meldt til barnevernet fordi Eline bare blir sykere og sykere.
Vi ble meldt av selveste kommuneoverlegen, hun som aldri hadde møtt, sett eller snakket med Eline eller oss foreldre. Vi var heldige med barnevernet. De var åpne på at de hadde liten kunnskap om ME, og de søkte informasjon. Etter 3 måneder ble vi frikjent der. Ikke alle blir det. Jeg vet at flere alvorlig syke ME-ungdommer har blitt fjernet fra foreldrene. Ikke fordi foreldrene ikke er gode foreldre, men fordi barnevernet har for dårlig kunnskap om sykdommen. Det er mange ME-foreldre som går og er redde for å bli meldt i barnevernet. De er redde for å bli meldt fordi barnet deres er alvorlig sykt og ikke klarer å være på skolen. Dette er helt vanlige foreldre, foreldre som gjør alt de kan for å hjelpe det alvorlig syke barnet sitt. Redselen for å bli meldt til barnevernet når du har et ME-sykt barn er helt reell. Brukerundersøkelser viser at 25% av pårørende til barn og unge har blitt truet med barnevern av skole, helsevesen eller andre aktører i hjelpeapparatet. Hva er egentlig galt med hjelpeapparatet som legger ansvaret på foreldrene fordi barnet ikke blir bedre? Gjør man dette ved andre diagnoser også? Jeg lurer på hvor vanlig det er at kreftforeldre blir meldt til barnevernet på grunn av kreften, og ikke fordi de er dårlige foreldre. Det er noe riv ruskende galt når vi må kjempe mot et system som svikter og motarbeider, og vi må engasjere advokat. I stedet for at de som er satt til å hjelpe, forteller oss hvilke muligheter og alternativer vi har, så må vi lese oss opp på lover og finne ut av det meste på egen hånd. Det er fortvilende når hjelpeapparatet ikke stiller opp, men vi blir maktesløse når de direkte motarbeider oss, og vi får den kampen i tillegg. Fylkesmannen åpnet tilsynssak på kommuneoverlegen for måten hun behandlet oss. Men nå, knappe 2 år senere, har vi fått en ny bekymringsmelding på oss. Denne gangen fra koordinator for assistenten i kommunen. Hun skriver blant annet: Vi er bekymret for at bruker ikke får nødvendig faglig oppfølging. Vi undres: Er det riktig å sende en bekymringsmelding til barnevernet på oss foreldre om det er den medisinske oppfølgingen hun er bekymret for? Som Elines fastlege sa, da er det jo meg hun skal melde til Helsetilsynet. Uansett er det en alvorlig tilleggsbelastning når barnevernet igjen har åpnet undersøkelsessak på bakgrunn av historikk og alvorlighetsgrad. Vi er vanskelige foreldre, vi er brysomme og vi er slitne foreldre. Vi skjermer den alvorlig syke datteren vår når vi mener det er nødvendig. Ligger ikke dette i mandatet som vi har som foreldre, at vi skal gjøre det som er til barnets beste? Vi er ikke profesjonelle, vi er bare foreldre. Vi feiler og vi lykkes som de fleste andre foreldre. Uansett gjør vi alt som står i vår makt for at Eline skal ha det best mulig. Eline klarer å sitte kun tiden det tar på toalettet, ellers ligger hun i senga resten av døgnet. Det er vi som flytter på en arm eller et ben, justerer dyne og pute som ikke skal få ubehag. Hun er veldig sensitiv, mange med denne sykdommen blir det. Vi gir henne personlig pleie og stell, er i beredskap 24/7, likevel blir søknad om omsorgslønn for arbeidet vi utfører avslått. Kommunen mente blant annet at Eline ikke blir bedre om vi får omsorgslønn. Nå har i tillegg både rådmann og helse- og sosialsjef skrevet i brev at hvis vi får omsorgslønn, så har vi både det medisinske ansvaret og totalansvaret. For oss er det vanskelig å forstå at dette gjelder om vi får økonomisk støtte, men ikke om vi fortsetter å jobbe gratis. Til slutt har jeg en utfordring til alle landets helse- og omsorgssjefer, rådmenn, kommuneoverleger og andre med ansvar for kommunens innbyggere. Helse og omsorg er til for innbyggerne i kommunen. Det tilbudet sterkt ME-rammede og deres pårørende får, er verre enn ingenting. Kommunens ansvarlige legger byrde til en bør som fra før av er umulig å bære, uten at de samme menneskene tvinges på kurs for å lære hva denne sykdommen handler om. Jeg utfordrer dere til å sørge for at det gjennomføres kurs, oppdatert på forskning og kunnskap, og at samtler med kontakt med denne brukere deltar, også de som sitter på vedtakene. Slik det er i dag, kan det ikke fortsette. Nok er nok. Takk for at dere tok dere tid til å høre vår historie. Tusen takk, Karin, for at du deler. Det betyr, tror jeg, mye mer for mange flere enn du aner. Du skal få blomster med deg. Du skal også få med deg tegninger som unger
på Steinerskolen i 3. og 5. trinn har tegnet og malt, og fra J, 3A og 5C. Det er tegninger til Eline som du skal ta med hjem. Jeg må bare få lov å vise litt sånn litt. De har tegnet en hel mappe til Eline. De har også tegnet en hel mappe til Emma, som ikke er her, som du også skal få. Så at det blir sendt til Emma i posten, så at hun også får se de. Emma, altså sommerfugeljenta. Og så skal du få disse blomstene. Tusen takk for at du kom og var sammen med oss i dag. Bare vise, for oppi her også er det masse tegninger som er malt. Mye sommerfugler og mye håp i disse tegningene. Så disse skal du også få med deg. Masse. Jeg tenkte jeg har lyst til å bare lese hva som står på de skoene som står framfor på scenen her. På de skoene her så er det Jens, 27, fra Bergen. Han har vært syk siden 2014. Han sier at jeg savner å være i Afghanistan med laget mitt. Her står hans sko. Disse turnskoene der er Kristine, 42, fra Bergen. Hun sier at hun savner å danse. Hun har vært syk siden 2011. Disse flotte skoene her, det er Yvonne Jeanette, 34 år, syk siden 2005 eller tidligere. Det hun savner mest av alt, er sitt gamle sosiale liv. Disse joggeskoene, det er en jente på 20 år. Hun har vært syk i 6-7 år. Hun savner å være sammen med venner og familie, spille håndball og gå på skole. Hun savner å leve livet. Hun har drømmer for fremtiden. Hun ønsker å bli ernæringsfysiolog. Hun ønsker å bruke sykdommen sin til å hjelpe andre. Hun ønsker å ta lappen, og hun ønsker å få et eget sted å bo. Disse fotballskoene, det er Karen, 14, fra Kongsberg. Hun har vært syk siden 2010. Hun savner skolen, hun savner vennene sine, og hun savner å spille trompet i korpset. Disse skoene her er Gry, 43 år, som har vært syk i 21 år. Hun savner jobben sin, å være med venner, svømming og aktivitet. Så er det disse, det er Randi, 42. Hun har vært syk siden 1990. Hun ble diagnostisert i 2010. Hun savner mest å kunne delta fullt ut i familielivet, og fylle opp ungene og være en god kone. Disse sandalene er Line, 17 år. Hun har vært syk siden hun var 11. Hun har ikke sittet i bil på nesten 3 år, og er nå 100% avhengig av hjelp. Hun savner å være aktiv, og sykle, og lese og skrive, og lære å gå på skolen, og være ute i frisk luft, og dusje og være selvstendige, og være med venner, og se på TV, og være med på UKM. Hun savner rett og slett å leve. Så er det William, 7, fra Sandnes. Han har vært syk siden 2011. Han sier jeg skulle ønske jeg kunne hoppe i gjørma og plaske i puttene sånn som jeg gjorde før. Disse blå joggeskoene er Gaute, 13 år, fra Bergen. Han har vært syk siden 2014. Han savner å gjøre ting sammen med vennene sine. Siste paret her er Sissel, 71, fra Sogn og Fjordane. Vært syk siden 2001. Hun savner å kunne arbeide i hagen, og hun savner å kunne gå på fjellet. Der nede så er det historier på alle skoene om både hvem de er og hva de savner. Jeg skal presentere det som er aksjonskravene i dag.
Det en ønsker, eller det en vil ha, men ønsker ikke noe, det en skal ha, det økte tildeling og investering i biomedisinsk forskningsprojekt. Tildelinger og investeringer må stå i forhold til sykdommens alvorlige belastning. 2. Kliniske forsøk. Kliniske forsøk for å sikre medisinske behandling av ME. 3. Korrekte medisinske utdanning. Feilinformasjon må byttes ut med korrekte kunnskap og kompetanseheving. Medisinsk utdanning og kliniske retningslinjer for behandling og pleie må oppdateres. Og 4. Og jeg ser det en del politikere her, og jeg har vært det selv også en gang. Og nå må dere høre nøye etter, for det må altså til en økte politiske forpliktelse. Helse- og omsorgsdepartementet må vise tydelig ledelse, starte umiddelbare tiltak og vise forpliktelse til ME-saken. Dette kan en reise opp både lokalt, regionalt og nasjonalt. Så er det en stor glede for meg å få presentere en mann som faktisk, jeg jobber jo nå på Folkets hus oppi her, i LO og det. Han som kommer her nå, han var for 2-3 år siden, han var et par ganger faktisk og snakket på Folkets hus om ME. Vaktmesteren, når han kom siste gangen, så sa vaktmesteren på Folkets hus til denne mannen at det har aldri vært så mye folk på Folkets hus i Einar Gerhardsen var her. Så det denne mannen har til felles, han har i alle fall en ting til felles med Einar Gerhardsen, og det er at han klarer å samle fullt hus på Folkets hus. Jeg skal presentere professor Ola Didrik Saugstad, som skal komme opp her nå etterpå. Han har hatt og har stor betydning for utrolig mange. Når jeg snakker med folk, så sier alle han ser, han lytter, og han møter oss på en måte som er helt utrolige. Han gir aldri opp, han tror, han bekrefter, han anerkjenner vår fysiske sykdom. Han er en prisbelønte barnelege, forsker og samfunnsdebattant. Han har i mange år fulgt ME-feltet nøye, og en av få leger som har reist hjem til en rekke av de alvorligste syke ME-pasientene i Norge. Jeg hørte i en bisetning, og jeg tror at han skal til og med også gjøre det når han er her nå. Saugstad har et sterkt engasjement og et stort hjerte for ME-saken, og vi er veldig glade for at han har hatt anledning til å komme til Stavanger for å markere ME-dagen sammen med oss. Scenen er din, professor Ola Didrik Saugstad. Gi han en applaus. Ja, tusen takk for de pene ordene. Det var jo litt overdrevet, men det var hyggelig å høre likevel. Det er også stor glede å være her i Stavanger, dette flotte solskinnet og fine arrangementet. 12. mai er ME-dagen, og jeg har deltatt på denne flere år på rad, og på forskjellige steder i Norge, og hvert år så sier jeg, og håper at det blir siste gangen en slik dag er nødvendig. Jeg håper det blir slutt på den tiden da ME-pasienter ikke blir tatt på alvor av helsevesenet. Jeg håper det blir slutt på den tiden ME-pasienter skal presses gjennom unødige og belastende alternative behandlingsforsøk som ikke har dokumentert effekt. Jeg håper det blir slutt på den tiden da barnevernet truer med omsorgsovertakelse fordi gode foreldre beskytter sine ME-syke barn mot å bli presset til å gå på skolen for å følge en undervisning de ikke har krefter til. Jeg håper det blir slutt på den tiden da ME-pasienter blir truet med og også blir tvangsinnlagt i psykiatriske sykehus. I perioder så får jeg nesten daglig henvendelser fra ME-pasienter eller deres pårørende som trenger hjelp for slike forhold. Men hvorfor er det slik? Jeg skal ikke prøve meg på lettvinte svar på dette spørsmålet, for ME er en komplisert sykdom.
Men mye av problemet bunner i en kamp om eierskapet til forståelsen av ME. Er det en psykosomatisk sykdom, eller er det en somatisk sykdom? Nå er det en misforståelse, tror jeg, at ME-pasientene kjemper med nebb og klør mot psykiatrien fordi de ikke liker slike diagnoser. De kjemper mot dette fordi de ikke vil bli påtvunget behandlinger og bli møtt med holdninger som gjør dem sykere. For vi vet alle at ME representerer en stor psykisk belastning for dem som rammes, og for deres pårørende. For 2 måneder siden skrev en 13 år gammel jente et brev til vår statsminister. Jeg har fått lov til å gjengi dette brevet, og jeg skal lese litt av innholdet. Jeg heter Nikoline og er snart 14 år gammel. Det siste halvåret har jeg vært for syk til å gå på skole. Jeg liker skolen godt og er nok det man kaller skoleflink. For meg har det vært helt forferdelig å ikke få gå på skolen. Det er mitt første år på ungdomsskolen, og jeg har gledet meg veldig til å begynne å få karakterer. Planen min er å studere juss i fremtiden. Heldigvis har jeg så langt fått kjempegod hjelp fra PP-tjenesten og skolen. Jeg har fått skolerobot som gjør at jeg kan delta i timer på skolen når jeg klarer. Jeg har også hjemmeundervisning inntil 2 timer i uka. Det har gjort at jeg har klart å holde tritt med de viktigste fagene på skolen, og det betyr veldig mye for meg. Grunnen til at jeg skriver hun til statsministeren vår, grunnen til at jeg skriver, er at jeg dessverre har møtt en del av hjelpeapparatet som ikke fungerer i det hele tatt. Jeg sliter med utmattelse og mange andre fryktelige symptomer som gjør at jeg er sengeliggende og isolert hjemme. Jeg er stort sett for syk til å treffe venner og klarer sjelden å snakke i telefonen. For litt over en uke siden møtte jeg legen min. Det ble en følsom opplevelse for meg. Legen vi møtte nektet å la meg eller foreldrene mine fortelle om min situasjon og mine symptomer. Hun snakket bare om psykiatri og hvordan jeg skulle presses tilbake til livet. Det var veldig tydelig at hun ikke trodde jeg var ordentlig syk. Hun ville ikke høre om mine symptomer fordi hun ikke ville oppmuntre meg til å være syk. Hun var helt imot at jeg har fått skolerobot og hjemmeundervisning. Jeg er veldig trygg på at jeg ikke feiler noe psykisk. PP-tjenesten har også kartlagt meg grundig helt siden i oktober, og de bekrefter at det ikke er noe som skulle tilsi at jeg har skolevegring eller feiler noe psykisk. Likevel hadde legen bestemt seg allerede før hun møtte meg at jeg er psykisk syk. Så synes jeg det er veldig sårt og vondt når legen later som at jeg er borte fra skolen og resten av livet, fordi jeg vil det selv, og at ting vil ordne seg hvis jeg bare presser meg litt. Hvis legen hadde hørt på meg, ville hun visst at jeg presset meg i 2 år før jeg til slutt kollapset. I mitt tilfelle har legen allerede etter første time gått så langt at hun har ringt min saksbehandler hos PP-tjenesten og bedt om at jeg skal presses tilbake til skolen. Det vil i så fall mest sannsynlig gjøre meg sykere. For hver forverring man får, reduseres sjansen til å komme seg igjen. Det kan føre til at jeg mister sjansen til å bli bedre eller frisk noensinne. Det er skremmende når man er 13 år og har uendelig mange planer i livet. Jeg vet at du, skriver hun til statsministeren, jeg vet at du tidligere har engasjert deg for ME-syke. Det synes jeg er kjempeflott. Dessverre er situasjonen for oss barn med utmattelse under utredning for ME og barn som allerede har fått diagnosen kritisk. Det finnes ikke kunnskap og ingen hjelp å få. Det haster å bedre vår situasjon. Jeg ber deg derfor om å ta tak i dette slik at vi kan få hjelp snarest. Med vennlig hilsen, Nikoline. Nikoline beskriver essensen i hva det er å ha ME. Det er et liv som er satt på vent. Det er et liv som er i isolasjon. Det er et liv hvor man må legge drømmer vekk.
Og så beskriver hun det som typisk for ME, det som kalles PEM, post-exertional malaise, som vi på norsk kan oversette med utmattelse etter anstrengelse. Og denne utmattelsen av en slik art at det tar uforholdsmessig lang tid å komme tilbake til der man var, og noen kommer ikke tilbake. I tillegg kan ME være forbundet med sterke smerter, ja til tider uutholdelige smerter, som det svært vanskelig å behandle. Enhver berøring, en klem, et klapp, et forsiktig stryk over kinnet fra en man glad i, smertefullt. Kognitive problemer også utfordrende. Man husker ikke som før, man klarer ikke å lese som før, man forstår mindre. Og så det søvnproblemene, som en enorm utfordring. Det ikke slik, som mange hevder, at vi vet så lite om ME. Det mye vi ikke vet, og vi mangler den avgjørende kunnskapen for å lege og helbrede. Men vi vet mye. Den amerikanske institusjonen Institute of Medicine utga i 2015 en rapport om ME. 9000 artikler ble gjennomgått, og rapporten konkluderte med at ME en alvorlig, fysisk, kronisk og kompleks multisystemsykdom som sterkt funksjonsnedsettende. Misforståelsen om at sykdommen psykogen eller en form for somatisering må opphøre. ME en fysisk sykdom som angriper flere av kroppens systemer. Vitenskapelig evidens slår fast at det foreligger immundysfunksjon ved ME. Det mange studier som nå trekker i retning av at ME en immundysfunksjon, som denne store sammenfatningen fra USA trekker frem. Det også en rekke data som trekker i retning av at ME-pasienter har betennelser i flere organer. Det på denne bakgrunnen at motoren i amerikansk medisinsk forskning, National Institute of Health, har lagt om kursen radikalt de siste årene. Forskningsbevilgningen har øket, og det blitt opprettet 4 sentra som skal forske på biomedisinske prinsipper. Nå skal det forskes på samspillet mellom immunologi, stoffskifte og nervesystemet. Infeksjoner står også i sentrum, og et senter i New York skal konsentrere seg om ME og betennelse i hjernen. Det siste spesielt interessant, kanskje også fordi under den heftige ME-debatten i fjor høst, som mange av dere husker, var det 2 nevrologer som fnyste av oss og meg, som hevdet at ME-pasienter kan ha betennelse i hjernen. Også Norges forskningsråd har fulgt opp, og i fjor ble det bevilget penger til 4 store forskningsprosjekter som alle fokuserer på basale og biomedisinske mekanismer ved ME. På basis av den store ME-rapporten fra USA som kom i 2015, har det som heter Centers for Disease Control i USA nå fjernet anbefalingen om å prøve kognitiv atferdsterapi og gradert trening ved ME. Og andre følger etter. I mars i år forandret nederlandske helsemyndigheter sine konklusjoner om ME, som var basert på en uttalelse fra 2005. Forskningen har gjort det nødvendig å endre syn, skriver de. Nederlandske helsemyndigheter slår nå fast at ME en alvorlig, kronisk multisystemsykdom. Jeg har selv nylig vært med på et opprop til den nederlandske regjeringen sammen med 60 internasjonale forskere, hvor vi tar avstand fra bruk av kognitiv atferdsterapi og gradert trening ved ME. Pasienter blir rett og slett dårligere av dette, står det i oppropet. Videre står det at det nå internasjonal enighet om at biomedisinsk forskning
den eneste måten man kan få bedre innsikt i de fysiologiske mekanismene som karakteriserer ME. Det grunn til å tro at vi snart har biomarkører for ME, og da blir livet lettere for ME-pasientene. En blodprøve hos fastlegen kan kanskje stille diagnosen, men dette krever selvfølgelig at man enig i kriteriene for hvordan ME-diagnosen skal settes. Vi vet ikke helt hvor mange ME-pasienter vi har i Norge. 2 til 4 per 1000 blir ofte angitt. Det vil si opp til 10 til 20 000 ME-pasienter, som vi allerede har hørt, i Norge. Sykdommen økende i Norge og Nord-Europa? Mange tror det, men en helt ny studie fra Afrika, fra Nigeria, tyder på at ME mer hyppig der enn hos oss, og det nytt. Kanskje det skyldes flere infeksjoner i befolkningen der. Uansett, ifølge amerikanske tall så ME hyppigere enn multiple sklerose, HIV og brystkreft. Vi tror at 1/4 av de som rammet av ME har en mild form, 2/3 en moderat form, 1 av 7 en alvorlig form og 1 av 70 en svært alvorlig form. Og det betyr at det finnes kanskje mange som 2000 eller flere med alvorlig ME, og 130 til 260 med svært alvorlig ME i Norge. Vi ser et lys i tunnelen for alle disse pasientene og deres pårørende, og jeg tror at vi en dag har behandling som kan gjøre disse friske. Det kan ta tid, men det kan også plutselig dukke opp nye behandlinger som effektive. Det derfor viktig å være optimist når man har ME. Men om dette vil skje så raskt at vi ikke trenger å markere 12. mai som ME-dagen til neste år, kanskje å være for optimistisk. Men målet må være å gjøre ME-dagen overflødig. Gjøre livet til Eline og Nikoline og alle de andre som ligger i mørke rom og har store smerter bedre. Jeg tror vi alle kan bidra til at det skjer, og vi må bidra til at det skjer så raskt som mulig. Tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk. Du kan ikke gå sånn fort, for du skal få blomster. Du blir her bitte litt også etterpå, gjør du ikke det? Ikke sant? Men jeg tror ikke du faktisk aner hvor mye du betyr for hvor mange. Og det at du også kommer på en lørdag sånn, like frivillig som alle andre, og bare gjør dette, både for de som kjenner deg fra før av, men også for de som kanskje ikke kjenner deg, og som også lurer på hva sykdommen så du en av de kanskje få som med og gir legitimitet på en måte som helt utrolig. Så tusen takk for at du her. Jeg har bare lyst til å minne om sånn, for Saugstad sier at dette komplisert, og det det. Men så sier han også at noe av hovedutfordringen at en diskuterer eierskapet til sykdommen. Altså hjelpeapparatet diskuterer eierskapet. Og da klarer ikke jeg å fri meg fra å tenke at jeg husker ikke hvor tid det var, så jeg skal ikke si noe som feil. Men for noen år tilbake så var det jo sånn at pasienter som hadde MS, de ble også definert som at det var hysteria. Det var ikke fysisk sykdom. Men forskning har jo vist at de var like lite hysteriske den gang som de nå. I forhold til MS-pasienter, men det også sier noe om hvordan dette i forhold til ME. Men så det sånn da. Det en dame som sitter der med øretelefonene på og snakker med en lys dame på siden. Det Sissel Sunde. For en del år siden så jobbet jeg sammen med Sissel. Hun var sekretæren til fylkesordfører Roald Bergsaker,
og jeg var da fylkesvarafører i Rogaland. Sissel fikk jobb hos oss, og hun kom inn på kontoret som en fest, for hun en fest. Hun kom inn som et fyrverkeri. Det var ingenting som var umulig, altså uansett hva vi ville eller ikke ville, og hvis vi ikke ville, så ville hun. Hun et menneske som du blir utrolig glad i, og elsker på en måte med en gang. Etter en tid så forsvant jeg til Stortinget, og etter en tid så forsvant også Sissel tilbake til oljebransjen. Og da fikk hun sin siste jobb som PA til øverste leder i et oljeselskap. Og da husker jeg at jeg var referansen til deg, og da var jeg så stolt av at jeg kunne være der. Men 4-5 år senere så fikk Sissel ME, og har nå vært syk i 3 år. For et par måneder siden så delte hun sin historie på Trine Grung sin blogg. Den har blitt delt over 10 000 ganger og lest av 100 000 mennesker. Denne responsen førte til at hun tok initiativet til dagens arrangement. Jeg skrev på Facebook i dag at jeg tror ikke folk aner, for de som står bak dette folk som egentlig ikke skulle klart det på en måte, men har gjort det allikevel. Så jeg vil, før jeg skal si resten nå, så vil jeg dere skal gi Sissel og alle med henne i aksjonskomiteen en kjempeapplaus. Så det sånn da, at jeg må få opp Britt Kristin Nyman Orre. Og hvor der kom hun? I fine gul jakke. For det sier Sissel ikke har krefter til å dele sin historie muntlig selv, så har hennes gode venninne, Britt Kristin, påtatt seg å lese en forkortet versjon av blogginnlegget til Sissel. Vær så god. Takk skal du ha, Irene. Og jeg kan støtte meg godt til alt det du sa om Sissel. Hun en sol. Så jeg kan starte litt med det å si alle mennesker koder for tilhørighet. Det ligger dypt inni oss. Og mennesker med ME, alle de skoene dere ser her, de historiene, mennesker som ikke lenger har anledning til å føle tilhørighet til samfunnet. Og det beveger meg. Jeg har 4 venninner som har ME. Og derfor er jeg veldig dypt engasjert i denne saken. Og når du, Sissel, spurte meg om jeg kunne lese din historie, så var det selvfølgelig en ære. Jeg antar dere hører meg. Så da skal jeg lese Sissel sitt innlegg. 22. mars 2015, da satte jeg meg på flyet som skulle frakte meg til Bali. Jeg hadde akkurat oppdatert Facebook-profilen og skrevet «Ses om 3 måneder». Jeg kunne nesten ikke tro at det var sånn selv. En drøm var i ferd med å gå i oppfyllelse. Jeg reiste alene og kjente meg uredde og forventningsfull. Jeg hadde vært på en tilsvarende reise i 2010. Den gangen så dro jeg til India i 2 måneder, og aldri hadde jeg opplevd en større berikelse. Og nå var det tid for nye eventyr. Målet mitt, det var å leve, ivareta egen helse og gjøre noe meningsfullt for andre. Månedene på Bali, de var fantastiske. Jeg jobbet frivillig på Bali Spirit Festival, fikk nye venner fra hele verden, og dagene bestod av frihet til å gjøre akkurat hva jeg ville. Det var yoga, meditasjon, dans, sang, musikk og turer, lukte søppel, beachclubs og masse annet gøy, helt fram til 28. mai. Da fikk jeg denguefeber. Og det en tropesykdom som smitter gjennom mygg. Og jeg skulle aldri bli frisk igjen. Jeg fikk den frykta ME-diagnosen 10 måneder senere, i april 2016. Kroppen hadde kollapset 1 måned etter jeg kom hjem fra Bali. Hjernen også.
Jeg hadde ignorert legens råd om ikke å begynne å jobbe ennå. Og jeg hadde ignorert de nye symptomene som etter hvert oppstod i løpet av arbeidsdagen. Jeg jobbet riktig nok kun 4 timer, men jeg var helt ødelagt etterpå. Jeg stupte hjem i seng hvor jeg lå til neste dag. Jeg var helt sikker på at det ville gå over, bare jeg fikk nok hvile. Og dessuten så hadde jeg jo mistet retten til sykepenger, i og med at jeg ble syk i ulønnet permisjon. Og da hadde jeg ikke noe valg. Jeg måtte jobbe. Og dagen før kollapset jeg etter å ha sittet i et langt møte med min nye sjef, og var blitt urolig over de kognitive vanskene som hadde oppstått underveis. Jeg glemte plutselig ord, og jeg husker ikke hva jeg skulle si, og jeg klarte ikke å sette ord på enkle ting jeg skulle forklare. Jeg formelig løp ut døren til slutt, men hjerne som var i ferd med å eksplodere. Og dette skulle komme til å bli min siste dag på jobb. Jeg hadde fått ME. Etter å ha levd et så aktivt og sosialt liv med stor arbeidsglede og høyt tempo, opplever jeg nå å ha 10% energi sammenlignet med tidligere. På dårlige dager tåler kun 10-15 minutter belastning og sanseinntrykk, og på gode dager tåler jeg flere timer. Alt fra personlig hygiene til husarbeid, å snakke, svare på mail og se på TV, det inngår i dagens energiregnskap. Og alt jeg gjør som overskrider den tålegrensen, gjør meg verre. Enten det er fysisk, mentalt eller sosialt. Positivt eller negativt. Det kalles på fagspråk PEM, Post-External Malaise, og betyr anstrengelsesutløst forverring. Og det er dette symptomet som skiller ME fra andre utmattelsestilstander. Vi kollapser etter minimal aktivitet. Og la meg bare gi et par eksempler på hvor galt det kan gå. Etter 2 år med isolasjon, unntakstilstand og sorg over alt jeg hadde mistet, tok jeg sjansen på å bestille en reise til familiens bolig i Spania. Det var min første reise alene etter jeg ble syk. Far hadde kjøpt inn mat og drikke til leiligheten i forkant, så alt lå til rette for at jeg skulle få noen fine uker med sol og varme. Det tok 4 dager å komme seg etter reisen, før jeg kunne dra på stranden. Og jeg leide meg solseng og lå der hele dagen, og jeg var bare så glad. Og jeg tenkte at nå ville resten av ferien bli akkurat som dette. Og da jeg var tilbake i leiligheten, så ligger sånn cirka 5-10 minutter gange unna, tok jeg meg et glass vin på terrassen og skrev i kalenderen. Jeg trengte ikke å hvile etter jeg gikk opp trappene. Hurra! Og det ble min første og siste dag på stranden. 6 dager senere så kom jeg hjem i rullestol. Etter å ha vært mer eller mindre støkk i et mørkt soverom siden torsdagen. Jeg kunne plutselig ikke gå, eller løfte noen lemmer mot tyngdekraften. Musklene dirret og rykket. Det føltes som om blodet var blitt til sement, og smerten den var nesten uholdbar, kvalmen overveldende, og hjernen den tålte ingen former for sanseinntrykk. De støydempende øreklokkene ga ikke nok vann, og jeg måtte ha solbriller mot måneskinn om natten. Det var en krise. Jeg måtte hjem. Det tok 6 uker før jeg kunne kjøre bil igjen, og 8 uker før jeg kunne gå tur. Jeg følte meg akkurat så født på ny. Og et par måneder senere så meldte jeg meg på et 8 ukers mindfulness-kurs i håp om at det kunne hjelpe. En høstdag midtveis i kurset våkner jeg til en svært god dag og bruker den til å skrive. Jeg vet jeg tar en stor sjanse,
siden jeg også skal på kurs om kvelden. Men jeg håper jo at 5 timers hvile er nok. Kroppen kollapser kort tid etter kurset startet. At jeg aldri lærer. Det var jo allerede tomt for energi. Så jeg ble liggende på en matte med mine trofaste følgesvenner, de støydempende øreklokkene, et pledd over hodet de 2 neste timene. Og jeg kunne hverken snakke eller reise meg. Jeg lå i baksetet på bilen da jeg ble kjørt hjem, og måtte deretter skive meg opp trappene langs gelenderet i oppgangen, før jeg kollapset på sofaen i stuen, som var nærmere enn soverommet. Om natten våkna jeg 3 ganger av at kroppen lå og ristet. Jeg var sengeliggende de neste 3 ukene, og jeg fikk ikke deltatt på noen flere kurskvelder. Og da jeg kom til legen, så sa han, kanskje du blir bedre hvis du begynner på antidepressiva. Sånn er livet med ME. Så jeg har gått fra å være en energisk og livsglad person med ubegrenset arbeidskapasitet til å ligge alene og isolert i en mørk leilighet på grunn av et myggstikk. Andre på grunn av andre typer infeksjoner som kyssesyke, influensa, lungebetennelser eller vaksiner. Og jeg har fått høre at ME-pasienter feiler noe mellom ørene. At vi sitter hjemme og synes synd på oss selv, at vi lader, og at vi kan tenke oss friske. Vi er visst nok redde for aktivitet, og opprettholder derfor selv opplevelsen av å være syke. Og vi mistros fordi vi ikke ser syke ut de få gangene vi er i stand til å forlate hjemmet. Så tiden er nå inne for å erstatte synsing og skadelige holdninger med økt kunnskap og forskning. Vær snill og ikke fortell feil historier om oss. All utmattelse er ikke ME, og ME er mye mer enn utmattelse. Vi er alvorlig syke og trenger hjelp til å bli friske. Hilsen Sissel, en av de mange miljømestring. Tusen takk til Britt Kristin, som fikk fortelle noe, for fikk være stemmen til Sissel. Der er Sissel. Vi klapper for den klemmen også. Hva skulle en gjort uten gode venner og familien? Nå bare forbereder jeg 2 stykk på at de skal gjøre seg litt sånn klar. Og det er Solveig Sunde, og så er det Astrid Meyer Knudsen. For ca. 20 år siden så startet en dame som heter Solveig Sunde og hennes venninne opp noe som heter Agape, og de samler inn penger til nødstilte i mange år. I år så valgte noen av de å rette fokus på ME-forskning, og har siden januar holdt loddsalg, eller ulike sånn loddsalg og sånn. Og det er en stor ære. Nå synes jeg bare du skal komme opp her, Solveig, og så må du, Astrid, gjøre deg klar. For det er en stor ære, og dere andre morene, alle morene kommer. Men det er en stor ære å formidle at disse damene har klart å samle inn 100 000 kroner til ME-forskningen på ca. 4 måneder. Og disse det er ikke alle morene som er her, for de kaller seg for morene. Det er de som har samlet inn nå. Det er Solveig Sunde, det er Eli Tvetarås, det er Margaret Nøstbakken, det er Sissel Bjørnsen Bø, Solfri Mek, Britt Sunde, Reidun Sunde og Inger Henriksen og Magnhild Bjørkeland. Så nå, Astrid, skal du få lov å motta sjekken som da går til ME-foreningen i Rogaland. Og så går ikke dere scenen etterpå, nei? For jeg må jo få lov å spørre deg, Solveig, for
du har jo holdt på, det vil du ikke ha noe snakk om nå, men du har holdt på i mange år og samlet inn penger. Hva var det som ble driveren for at du på 4 måneder sammen med de andre morene har klart å samle inn 100 000? Ja, det jo at jeg har en datter selv, Sissel, og da får du det sånn inn på livet når du får det inn i familien. Og siden vi var inne i dette gamet, og masse gode venninner, det må jeg bare si, nå det jo få seg her da, men de stiller opp med gevinster, de lager, de syr, og de strikker tepper og flotte ting, ja. Og da det jo lett å kunne gjøre dette her. Og lopper, det mye av pengene loppesalg, og folk greie, naboer, ja, jeg kan ikke skrøyde nok. Det rause mennesker, altså, dette som, ja, har vært med og bidratt med disse 100 000. Gi morene en skikkelig applaus til. Takk skal dere ha. Da kan dere få lov å gå ned. For det jo helt fantastisk hva som mulig å få til hvis en bare vil. Jeg har også lovt Sissel og de at jeg skal si noe om, for det ganske mange som bidrar til dette arrangementet. Det dere i hovedkomiteen, hvor Sissel? Bare så jeg må liksom se på henne. Ja, baki. I hovedkomiteen så dere 3-4 stykker, dere ikke det? Nikker hun nå? Nei. Nei, hun hører ikke. Men de cirka 3-4, dere 3-4 stykker i hovedkomiteen, sant? Ja, men på dette arrangementet her det 20 frivillige. Yes, jeg husker det da. Jeg måtte bare se at du nikte. Det også sånn at de som har sponset arrangementet her i dag, jeg kommer ikke til å si summer og sånne ting, men det ME-foreningen som har gjort det. Scandic Park Stavanger gjør at Karin får sove godt i natt på hotellet. Karoline Vedøy Mikkelsen, grafisk design, fotograf, som har lagt både design og Facebook-bilder og flyers og alle sånne ting. Det Million Missing Norway. Det Alkopi, som har printet gratis 1000 flyers med mer. Det Museegard og Blomster. Det Jan Hetland og Lena Sofie Lundberg på Hillevåg Torg, som også har sponset med blomster. Det Sviestad Management. Det privat innsamlingsaksjon som dere kan gå inn på en aksjon som heter bidra.no. Og jeg vil fremheve spesielt da Marianne Sommerfelt Vedøy på Karmøy, som jeg vet følger oss på livestreaming. Hun alvorlig rammet av ME. Hun satte i gang en privat innsamling på grunn av et sterkt ønske om å bidra og hjelpe aksjonen. Hun samlet inn 13 500 kroner på 1,5 uke. Så det synes jeg også fortjener en applaus. Nå hører Marianne dere. Så har pizzabakeren gitt pizza til de frivillige her som de skal få etterpå. Forsand kommune, Handelsbanken, noe som heter PS, Selskapsservice, Høydepunkt, Eventbyrå, HV Vest, LO Rogaland, Hjelmeland kommune, Steinerskolen, Jotto skole, Atle Meyer Knudsen, Vibeke Sal, som tar bilder under arrangementet, og så det alle oss andre som har stått her og snakket. Jeg synes alle de som har bidratt som sponsorer fortjener også en applaus. Så vil jeg at du, Fredrik, skal komme opp igjen og ta en sang. Det ikke helt det siste aldeles innslaget, men nå skal vi få høre en sang ifra han Fredrik. Spiller en trist låt da. Slate of hand
much to ask to spill all our hearts and then rise above and give all our blood for one big us. And you can tell here comes the end. We've seen before, and every time we split, we'll meet again. Our broken down cars belong to the road, belong to the road, belong to the road, belong to the road. Takk for meg. Fredrik, tusen takk. Du er en fest som alltid. Så du skal få blomster, og så skal Ann Sissel, som sitter og har ansvar for lyden, du er fra Håvå, de skal også få blomster. Jeg bare, Og nå går vi inn i slutten på arrangementet, aldeles slutten. Jeg syns at Saugstad sa det så godt, for han sier at det er lys i tunnelen. Og jeg oppfatter da veldig tydelig at det er ikke lyset på toget som kommer imot, men det er lyset i tunnelen. Dette som både blitt innsamlet av penger til forskning, alle sponsorer og alt, men også at så mange har møtt opp, gir håp, det gir anerkjennelse, og det styrker forskningen. Jeg tenker at vi skal være glad for alle de som kunne komme her i dag. Så skal vi tenke på alle de som ikke hadde sjans til å komme her i dag, for de klarte det ikke. Så skal vi tenke på alle de som hadde lyst til å komme her i dag, for at de muligens hadde klart det, men fordi at de ikke tårte eller ville, for de ønsker ikke å være et ansikt, blant annet med den bakgrunnen som Saugstad og andre snakker om. Så tenker jeg for Ann Sissel som sitter der med lyden. Vi møtte hverandre første gang for 2 uker siden i konserthuset. Jeg kjente jo ikke igjen, for var det solbriller på nå. For da var jeg og talte der i noe helt andre greier. Vi hadde 3 seremonier sammen, men da ganske sånn spontant, for at jeg tenker ofte at når ting virker sånn håpløst, og ikke liksom, ikke ting går så greit, så tenker jeg at dette arrangementet det forteller alvor, men det viser også at det er en lang vei å gå. Men det viser også at det er noe vi skal kjempe for, og vi gir oss aldri. Men så kan du kjenne litt på den der dyppen, en slags håpløshet. Og når jeg kjenner på håpløsheten, da tenker jeg alltid på Alf Prøysen. Så jeg tenkte meg kanskje, hvis du gir meg god lyd, og de andre er med, for nå da reiser jeg meg opp med meg selv, så tenker jeg på Alf Prøysen og den sangen at du skal få en dag i morgen. Og den gir meg håp om at det alltid er håp i hengende snøre, og at det aldri på en måte er nødt til å gi opp.
nå vet du Hans Siste at jeg kan ikke synge, men det kan sikkert dere. Så hvis vi synger første vers og refrenget, så går vi fra hverandre med at det er lys i tunnelen, og det er ikke toget som kommer imot, og vi får alltid en dag i morgen. Og da, når jeg gjør det, kan dere veldig godt gjøre det, for å si det sånn, det hører dere snart. Og det er sånn: det var en liten gutt som gikk og gret og var så lei. Han skulle tegne Babylon, men læreren han sa nei. Han ødela hele arket, han var tupsete og dum. Men så hørte han et sus som over furukrona kom. Og kom igjen. Du skal få en dag i morgen som rein og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Og da kan du rette opp at alle feil ifra i går, og da får du det så godt i morgen. Og om du ikke greier det, og alt er like trist, så skal du høre suse over. Du skal få en dag i morgen som rein og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Tusen takk, og ha en fantastisk fin fortsatt lørdag, og tusen takk for at dere kom her. Når vi bare kikker på de som bestemmer, har vi gjort alt vi skal, så alt er nå i orden. Da må dere ha vel hjem eller vel ut i byen. Tusen takk.